er et simpelt fugleskremsel og ikke særlig klok, for jeg ble laget av en bonde, en gammel gnien snok. Han ga meg ingen hjerne, her er det bare halm og høy, og ikke noe inni. Og ikke kunne tenke er ikke noe særlig gøy. Det var trist å høre, men hyggelig å hilse på likevel. Det synes hvertfall Toto og jeg. Hva er en Toto? Han er en hund. En hund? Ja, det skal jeg forsøke å huske, selv om jeg har en del løse stråp her. Nei, en hund. Hund? Kan de også snakke? Ja, den kan absolutt. Bare til deg. Ikke snakke. Hjelp! Hva er det? Du ler så du gråter. Er det farlig? Nei, men hadde du hatt en hjerne så hadde du forstått det selv. Vil du ha det? Ja, veldig gjerne. Du kan bli med oss. Hvor? Vi er på vei til en trollmann som er veldig populær, med magiske krefter som gjør til den han er, med hemmelig hokus pokus og simsalabim, med snurre pipperier og bang eller bim. Han tyller og han tryller, så si ikke nei, med abra og kadabra han ordner opp for deg. Trollmannen fra ingenting. Olje, olje! Men hva er det for noe? Hjelp! Det kom fra den tingen der. Olje! Han prøver å si noe. Olje! Sier han olje? Selvfølgelig! Han trenger olje. Han er jo helt rustet fast. Åja! Takk for at dere hjelper meg. Men, Vali, hvem er du? Jeg er en stiv og ensom tinnmann med et ganske dystert sinn. En gang så var jeg også menneske, men jeg ble gjort til tinn. Heksa med sin trollstav tok hjertet ut av meg. Her er det kun et hulrom, og ikke ha et hjerte, det gjør meg bare trist og lei. Hvis du var menneske før, og nå står her rustet fast, da skjønner jeg at du er lei deg. Ja. Unnskyld meg. Du nevnte noe om en kjeks som tok ditt hjerte. Heks. Er det noe jeg burde notere meg? I høyeste grad. Jeg tenkte kanskje vi skulle vente litt med akkurat den biten. Men når vi først er inne på det, hekser er skumle. Skjønner. Vel, da skal jeg... Au! Du står på beinet mitt! Det gjør vel ikke meg noe? Jo, når du skader andre, så blir du lei deg. Jeg er lei meg hele tiden, jeg. Ja, men andre blir også veldig lei av deg hvis du holder på sånn. Gjør de? Er det noe koselig, kanskje? Skal jeg flytte meg, da? Ja, hvis du kunne være så elskeverdig, så hadde det ikke vært meg imot. Avtale. Avtale. Kanskje du vil bli med oss? Hvor da? Vi skal til en stor trollmann som skal hjelpe fugleskremsel med en hjerne, og meg og Toto må komme hjem igjen. Ja, så kan du få det hjertet du trenger, sånn at du kan smake på de store følelsene. Som sorg, sinne og kjærlighet. Er det mulig? Jepsi, pepsi. Da kan jeg det. Selvfølgelig. Kom igjen! Vi er på vei til en trollmann som er veldig populær, med magiske krefter som gjør til den han er, med hemmelig hokus pokus og simsalabim. Pass dere for meg, for jeg er dyrenes konge! Pass dere! Hva er det dere gjør her i skogen min? Kom dere hjem! Er det en heks? Nei, en løve. Er de farligere enn kjekser? Hekser? Jeg vil si at de går ut på det samme. Ja, så du, din lille spirrevipp. Du prøver deg på meg! Aue! Det der var ikke veldig pent gjort. Det er ikke pent å hoppe frem og skremme folk på den måten, eller? De blir nemlig redde. Ja, men ikke reddere enn meg. Jo, den som blir skremt er mest redd. Selv om den som skremmer også er redd for å ikke bli redd, og derfor skremmer andre. Ja, det skal jeg forsøke å huske. Jeg også. Men hvem er du? Jeg er en dum og gammel løve som tror at jeg er tøff. Men om du titter inn bak maska, så skjønner du at alt er bløff.
Jeg tenker jeg skal brøle, men vips er motet vekk, og tårene de kommer. Og ikke tørre noe, det gjør at jeg blir stiv av skrekk. Men er det greit? Da er du ferdig med å skremme? Ja. Det er bra. For nå var det like før jeg husket hvordan det var å ha hjertebank. Men hvorfor holder du på sånn? Ja, jeg har ikke noe mot. Jeg er ikke noe mod i det hele tatt. Ja, så da fant jeg på at det var best å gå rundt og tøffe seg. For da kom jeg ikke til å bli avslørt. Men nå som du er avslørt da. Og jeg er livredd. Holder på å tisse på meg. Kanskje du kan bli med oss og få det motet du ønsker deg? Nei, det vet jeg ikke om jeg tør. Jeg ønsker å komme hjem. Fugleskremselet trenger en hjerne og tinnmannen et hjerte. Og det store monsteret der da. Ja, hva ønsker det? Et kjøttbein kanskje. Blir du med? Ja, hvor da?